Fluent Fiction. Fluentfiction.org. Oslo var varm denne sommerdagen. Solen skinte gjennom de store vinduene på den lille kaféen, og varmen ga bordene en gyllen glans. Inne satt Eirik, en middelaldrende mann, ved et av vinduene med en kopp kaffe foran seg. Han så ut på gaten, men tankene hans var et annet sted. Eirik jobbet som programvareutvikler, men i dag jobbet han ikke. Han tenkte på gamle dager, på ungdomstiden. Han hadde en spesiell person i tankene, Sigrid. En gang hadde de vært nære venner, men livet hadde ført dem i forskjellige retninger. Mens Eirik satt der, hørte han noen som kom inn. Han så opp, og der var hun, Sigrid. Hun så nesten slik han husket henne. Eirik kjente et hopp i hjertet. Skulle han gå bort? Husker hun ham fortsatt? Eirik kjente på usikkerheten. Tenk om hun bar nag til ham fra fortiden? Han tok en dyp pust, reiste seg og gikk bort til henne. Hei, Sigrid, sa han med et litt nervøst smil. Sigrid snudde seg, og øynene hennes lyste opp i et øyeblikk av gjenkjennelse. Ærlig talt? Eirik, er det deg? Sa hun overrasket, men med et varmt smil. Øyeblikket var litt pinlig for dem begge, men ekte. De sto der et øyeblikk og så på hverandre, omfavnet av minner fra fortiden. De satte seg ned sammen ved et bord i kaféen. Praten startet litt stivt, men snart begynte de å le og mimre om gamle dager. De snakket om sprell de hadde gjort som ungdommer, steder de hadde besøkt, og folk de en gang kjente. Tiden fløy av gårde. Etter en stund pustet Eirik lettet ut. Det føltes bra, bedre enn forventet. Han lurte på hvorfor han noensinne hadde vært bekymret. Til slutt bestemte de seg for å dele kontaktinformasjon. De lovet hverandre å treffes snart igjen. Da Eirik dro fra kaféen, følte han seg glad. Han hadde gjenvunnet en venn og skjønte hvor viktig det var å ta vare på de forbindelsene. Limet var kanskje startet å gå i oppløsning, men nå var det reparert. Livet kunne være godt, tenkte han, når man har vennskap som kan strekke seg på tvers av tid. Som solen fortsatte å skinne på Oslo, gledet Eirik seg til snart å møte Sigrid igjen, for å utforske både gamle minner og nye muligheter sammen. Let's take another listen. Here are today's vocabulary words. First in Norwegian, then in English. Varm, varm, varm. Warm, Vinduene, vinduene, vinduene. windows, Glans, glans, glans. sheen, Tankene, tankene, tankene. thoughts, Annet sted, annet sted, annet sted. elsewhere, Programvareutvikler, programvareutvikler, programvareutvikler. software developer, Ungdomstiden, ungdomstiden, ungdomstiden. youth, Retninger, retninger, retninger. directions, Kjente, kjente, kjente. felt, Hopp, hopp, hopp. leap, Usikkerheten, usikkerheten, usikkerheten. unsure, Bære nag, bære nag, bære nag. grudge, Pust, pust, pust. breathe, Nervøst, nervøst, nervøst. nervous, Gjenkjennelse,
Gjenkjennelse. Gjenkjennelse. Recognition. Pinlig. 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 Awkward. Ekte. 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 Genuine. Mimre. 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 Reminisce. Sprell. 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 Antics. Pustet lettet. Pustet lettet. Pustet lettet. Sigh. Lettet. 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 Relief. Dele. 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 Exchange. Kontaktinformasjon. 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 Contact information. Ta vare på. Ta vare på. Ta vare på. Nurture. Lime. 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 Bond. Gå i oppløsning. Gå i oppløsning. Gå i oppløsning. Dissolve. Reparert. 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 Repaired. Strekke seg. Strekke seg. Strekke seg. Span. Gjenvunnet. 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 Gained. Utforske. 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 Explore. Fluent Fiction. Fluent Fiction. Fluent Fiction. Fluentfiction.org